Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode fra Nowhere to Summer. Og nå er det verdensmesterskap, VM, og vi skal da ut i en gruppe mot USA og Tyrkia. Men før vi begynner å gå og kikke litt inn på den, så skulle vi ta med oss litt hvordan det gikk i serien i fjor. Stoke havna på 8. plass, som vi så. Southampton var laget som rykka opp. Det vant 2-1 i ekstraomganger mot Birmingham. Så det vil si at det var Southampton som så vidt kvalifiserte seg. Southampton som vi knuste i siste kamp. Det var jo den kampen som var vår største seier i oppsummeringen. De greide å rykke opp sammen med da Aston Villa og West Bromwich, som gikk direkte. Newcastle, de greide ikke å komme opp der. Assist, Tommy Doyle fikk 13 assist. Det er vel egentlig tangering av rekorden, tror jeg. Stoke sin skal vi se, rekorder. Da har vi er jo i 26 da, så Tyrese Campbell har vi jo ingenting å gjøre. Josh Timmon var jo ikke med engang. Flest assist, 13 her av Boot, og det var det vi greide å tangere der. Flest banens beste, 25. Vi kan jo se da hvordan det så ut her i denne sesongen. Her Tyrese Campbell fikk 22 skåringer, Sam Sturridge 21, så han var jo veldig nære på å få flest mål gjennom sesong. Flest seriemål. Tyrese Campbell har greid 18 to ganger før. Sam Sturridge blir nødt til å ta 19 neste år. Flest mål av en spiller i en kamp. Sam Sturridge greide 3. Det har også Tyrese greid før. Flest mål av en spiller i seriekamp. Det samme der. Assist gjennom en sesong. Der er Boot med 13 i fjor og Tommy Doyle med 13 i år. Holde nullen flest ganger. Der har faktisk Angus Gunn fra 2021 rekorden med 21 clean sheets. Høyeste gjennomsnitt 7.39 for Josh Timmon. Har jo vært en bauta for dette laget her, tydeligvis. På venstre bekk. Spiller nå for Leicester. Vært en hel haug av penger. Flest banens beste, der nådde vi ikke opp i det hele tatt. Yngste spiller, 17 år og 53 dager, var Neil Parrish. Han fikk det 2 år på rad. Det var ingen yngre enn han. Einar Brunstad, han har jo vi ikke sett noe til. Men det er ikke så rart. Han er på U23-laget vårt. Eldste spiller, det må jo være Neil Etheridge, og det var vel det eldste faktisk som har vært, selv om vi ikke brukte han. Yngste målscorer, Kasaluskas, men her har vi Rick Hewitt, som vi faktisk er på vei til å selge nå. Han er jo homegrown og alt, men jeg tenker at det tar litt tid før vi kommer i Europacup-spillet. Det skal bli et problem. Da har vi kanskje beveget på oss allerede. Han får vi 12 millioner for, pluss 50% videre salg. De er veldig kjipe på å gi meg 50%. Både Doyle og han Sacky er veldig ønsket, men ingen, så fort jeg legger 50% på, så vil de ikke.
Luke Freeman, men han er overgått av Yonobi Mikkel. Årets spiller hans, fansen, det ble Sam Sturridge i år. Tymmen har jo herja der, raskeste mål. Og der er Rico Richards etter 25 sekunder. Den er faktisk satt i år. Den er satt i oktober før jeg kom. Ellers så, der har vi i hvert fall et rekordkjøp. Geltard. Vi fikk jo en del, overtok en del overganger inn også. Og vi var vel egentlig ikke så veldig heldige. Det var en gode, sånn som Guay, Doyle, Sturridge, Pring, Vera, Brown, Lumeka, Davids, backup da, Noble. Altså disse har spilt fast for oss. Sacky har vært litt inne ut. Aaron Henry ble hentet på lån. Han har vi ikke spilt. Lamkel C spilt fast. Mens de jeg hentet, da er det vel egentlig Casaluskas som har greid å ta en plass. Asale har ikke gjort det bra i det hele tatt. 5 kamper, 8 innhopp, kun 1 assist for meg. Jack Taylor fikk en kamper. Han fikk 4 innhopp, 1 fra start, 1 mål. Han blir jo bare en squad player. Longstaff, han har vi jo trua på. 6 kamper fra start, 13 innhopp, 5 assist, 1 mål. Han kommer til å bli bra. Det har jeg fått forsikringer om fra Mr. Smiro himself. Joe Geltard, 9 kamper fra start, 19 innhopp, kun 3 mål. Så, altså, eller dette her er jo ikke minnetall. Nå driver jeg og roter fælt her. Fordi hos meg så har han 12 kamper, hvorav 5 fra start, 7 innhopp, 2 mål. Jeg synes det hørtes litt mye ut her med Longstaffen nå, altså. Longstaff har da for oss fått 6 kamper fra start og 10 innhopp. 0 mål, 5 assist. Så det er jo faktisk bra assist return på den. Keller, han var en suksess som lån. Han har spilt mye. Fått 15 strake starter. 3 mål, 2 assist. Dratt på seg 7 gule kort da. Men han var god for oss. Skulle gjerne hatt han videre med. Og så har vi nå signert Jack Scott fra Wolverhampton, så det blir en spennende høyrebekk å følge. Han har bra akselerasjon, fart, smidighet. Taklingene er ok, posisjoneringen er dårlig, innlegget er dårlig. Han har litt gode stats her, så han kan kanskje bli en komplett wingback her da, etter hvert. Men hvor er det? Nei, ikke komplett. Sånn, støtte, ja. Nei, jeg bare tenkte han skulle få sammenlignet her, ja, men han... Jack Scott en 6. plass der. Så det er bak Sacky, men han har bra... potensialet da, men vi får nå se. Det er en backup. Guehi kommer jeg til å bruke der uansett. Så jeg har ikke vært så god på overgangsfronten. Jeg har trua på at Longstaff tar en plass nå. Geltard må jo også få litt mer spilletid. Casaluskasen kommer sikkert til å fortsette litt. Går cirka even-steven, 700 millioner på spillere inn, 730 på spillere ut. Ok. Men, da er det over til World Cupen, og vi skal ut først da mot USA.
Er ikke dette er sånn i USA, så dem er faktisk vertskap, mener jeg. MetLife Stadium ligger i USA, så det blir en veldig tøff førstekamp. Så skal vi ut mot Tyrkia i andre kamp, så to tøffe kamper nå, så vi skal ta denne runden her sånn. Går vi videre, så er det ta regla her sånn da, så kommer man videre til andre runde. Da skal vi hvilken gruppe var vi i forresten? Vi er i gruppe A. Og da vil førsteplassen i gruppe A mot andreplassen i gruppe B. Så vi kan få første eller andreplass og går videre, altså. Og da er det gruppe B vi skal møte. Så går vi videre til tredje, og så videre. Og jeg har lyst til å se hvilke lag som er med. Så hvis vi tar da alle, går ikke det an, alle grupper. Så vi kommer da til å møte enten Belgia, Iran eller Venezuela. Så her tror jeg det er nyttig å få en topplassering i gruppa si, så vi slipper unna Belgia i neste kamp. Spania ser ut til å få en grei gruppe. Frankrike går det greit med. England bør gå greit. Portugal. Det ser ut som det er mye walkover her. Norge skal opp mot Colombia og Syria, så vi får jo ha et litt spesielt øye på dem òg. Kanskje ha et øye på Sverige også. De bør i hvert fall kvalifisere seg. Usbekistan skal vel ikke være en maktfaktor. Så her startlag Kouame på topp. Pepe, Boga og Traoré. Fofana og Kessié. Cornet, Cosno, Gbambin, Fulgini. Fulgini er ny. Har blitt prata mye om at han bør få sin landslagsdebut. Det ser faktisk ut som han har en kamp. Det var jeg ikke klar over engang. Men de har prata om at han bør komme seg inn på laget. Nå er han på laget. Samme har vært mye rundt Moribamba. Han har også vært innom. Nei, men vi har jo spilt treningskamper. Hallo. Før spilte jo to treningskamper her før den worldcupen her. Det er bare det at jeg tar meg ikke av treningskampene, så jeg tenkte ikke noe på det. Og så var det Wilfred Zingo her. Høyrebekk. Ser decent ut. Men vi har jo Guei som kan spille over hele linja. Diallo bør jo også komme med her. Vi lar PP starte. Ja. Jeg vil like gjerne til han Olulare, ikke Tapé. Ok, her er det da slå med knyttneven. Vi har ikke noe å tape. Vis hvor gode vi er. Hvorfor er vi her i det hele tatt? Kommer elefantene inn på banen her nå. Elfenbenskysten. Traoré drar seg oppover på høyresiden. Inn til Boga. Boga skyter rett i muren. Vi begynner å få noen litt gamle spillere her. Da. Saha, Jeremy Boga må vel også dra litt på åra. 29. Kouame her, 28. Pepe er 31. Jeg tror Saha var 33. Begynner å nærme seg litt generasjonsskifte her.
seg sikkert greit å kanskje komme seg videre til et annet land etter World Cupen. Kanskje til et europeisk land. Musa skyter rett på tapet. Pulisic, Boga ut og henter, har hele høyresiden som en autostrada, han blir løpt opp av Kerry der. McCurry. Anthony Robinson har dem. Jeg begynner hardt press her. Prøver å oppmuntre hele laget. Reina, prøver å skru den opp i krysset. Vi redder, nydelig. Kwame og Traoré. Nei, de spiller ikke bra foran det her i det hele tatt. Fofana er på 6-4 på midten. Vi prøver å oppmuntre laget igjen. Det er jo hjemme. Det er jo en hjemmefordel her. Oi. McKennie kan dytte den ballen over linja, og USA går opp i ledelsen. Da er vi faktisk nødt til å ta Tyrkia. Hvis dette er status står. Og der blir det straffe også. Skal vi sjekker, var sjekker. Det blir straffe, og det er Sargent og Tapé. Jeg har hatt Sargent flere ganger på flere saver, og han har heller aldri helt fungert. Boga der, lager frispark igjen. Rødt kort! Er det mulig? Da må vi få inn en ut på siden der. Traoré kan spille der sånn så lenge. Fy faen. Krev mer av hele laget her. 47 minutter. 2-0 ligger vi under allerede mot USA, hjemmenasjonen. Det her ser ut som det er noen som heller kaldt vann opp i årene våre. Det er ikke bra nok i første omgang. Vis meg noe annet til andre. Og da er Fofana 6-2. Traoré, Pepe. Faen, det er jo ingen som spiller bra. Traoré var oppi der. Fofana mister. Tror jeg vi har nok her. 6-1 på Fofana. That's a disgrace. Da tar vi inn Dumbia. Var ikke han med tunge skuddet? Dumbia inn på midten der. Vi har flere som ikke funker i det hele tatt. Vi setter Amad Diallo på topp. Slå med knyttneven. Lille ekstra. Ja, Diallo blir ikke motivert. Har vi sjans? Har vi sjans hvertfall til å få en uavgjort? Diallo her nå.
gjennom. Nei, greide ikke. Dest var tilbake der og redda. Tapé ut til Gambin. Eller da. Ja, Diallo er nå. Og flokker folk rundt seg. Traoré får den, Diallo får den tilbake. Kessie skyter hardt på Steffen. Det er jo Dumbia som skal skyte Kessie. Og bare gi den videre til Dumbia. Han skyter hardere enn en hest. Prøver å oppmuntre laget igjen. 6-2 på Traoré på høyresiden. Da er det også liksom kue for å bytte. Ok, så hvis vi da drar Diallo, som har tatt alle høyrevekker der sånn, ned sånn, så kan vi sette på Sebastian Haller på topp. Og han virker også motivert. Får vi en Diallo, så legger vi inn der sånn på Haller foran. Pepe, og da går det rett ned til 6-2. Prøve å oppmuntre laget igjen til å i hvert fall få. Vi trenger to mål nå i løpet av 12 minutter. Og vi er under press. McKennie, Reina, Dumbia, stjerne ballen. Se ut til siden da. Nei, da mister han. Vea kommer igjennom. Og Pulisic setter han. Men Vea, det er vel sønnen til Vea-Vea det, som avsluttet karrieren sin i USA. Timothy Vea. Husker jeg ikke helt hva faren har sett igjen. George Vea. Nei, fy fanken. Kremer er laget. Pepe er utslitt. Kessie er utslitt. Her må vi steppe opp, altså. Vet vi er 10 mann, men det er ikke. Altså, VM kan jo være over allerede til neste kamp. Jeg må bare jobbe på. Det er Tyrkia. Hvem møter Tyrkia først? Tyrkia skal møte oss først, så det er minst hviletid for oss. Boga suspendert. Protestere på hendelsen. Synes det var veldig tøft. Da får vi 3 dager hvile, og så ses vi til Tyrkia-kampen. Da er det hvert øyeblikk Tyrkia-kamp, men som dere ser nå også, Stoke raser nedover på europeiske klubberankinger. Vi har gått ned 3 plasser til 95. plass i den nye europeiske klubberangeringen. Liverpool er selvfølgelig på topp da. Liverpool havna på andre plass i Premier League bak Manchester United. Og Manchester United har nå blitt vår nye hovedsamarbeidsklubb, så vi er litt mer sånn farmerklubben til Manchester United. Det vil si at vi kommer til å kunne få et lånlig spiller av Ole Gunnar Solskjær her. Regner med at Bruno Fernandes ikke er der, men i den troppen her så er det jo en del spillere som er allerede utlånt, og noen som ikke er det enda. Vi kommer til å trenge noen i forsvar i hvert fall.
Og hvis vi selger noen andre, kanskje vi kan få tak i noe spennende her. Og det må jo ikke være av disse her heller. Jeg tenkte om jeg kjente noen navn her i det hele tatt. Det var ikke så mye som jeg visste om her. Den prøver jo å selge Paul Pogba, da. Men det spørs vel om han vil til oss i det hele tatt. Scott McTominay forsvinner til Burnley. Men nå har jo han Shortire. Problemet hans er at han er egentlig venstre. Og venstresiden har vi litt mye på. Men så vi må se, altså de fleste her, de som er leid ut. Hvis vi da ser på kontrakten, så kommer det tilbake 30.6. Så jeg regner med at vi begynner litt mer aktivt 1.7. med innlån av spillere. Og jeg sliter litt med å finne spillere som kan gjøre laget vårt sterkere. Men jeg har mye ønsker, da. Nå er jo Hvis vi ser her, så er jo Tommy Doyle, han er misfornøyd siden han ikke får dra. Og så har vi Sacky her. Han er misfornøyd fordi ettersom jeg ber om 50% på videresalg, så blir det ikke akseptert, og da klager de. Ok, da er vi inne i skjebnekampen mot Tyrkia. Vi må vinne denne kampen. Og da kom jeg fort på at jeg vil gjerne se hvordan det går med Norge. Og Norge topper gruppa. De vant da over Syria 4-0. Sverige har spilt uavgjort mot Usbekistan. Ok. Så da er det vel den som får det minste tapet mot Uruguay, da, som ikke drar, forsvinner. Da får vi inn Diallo her på venstresiden. PP over til høyre. Traoré er fortsatt den hengende der. Det ser ut til å passe best. Kouame. Der er flere gode på topp der, da. Nå har jo faktisk Haller spilt bedre. La Kouame, det er han som har spilt mest. Det er sånn for oss. Fofana var jo elendig sist kamp nå. Jeg tror vi kjører inn Dumbia der. Guei kom inn på høyrebekken. Det passer meg bra. Og Tapé, du blir bytta ut med Olare. Så fire endringer fra forrige kamp. Da er det på tide. Jeg syns det er litt artig når jeg var på forrige bilde, så var det liksom Stoke-logoen i bakgrunnen og sånn. Hakan Kalinucho er på topp her. Bulut, Soncho, Demiral. Vi har noe bra her. Ozan Kabak er på benken. Så vi får håpe at Kalinucho ikke ødelegger for oss. Vi har en sjanse til å gå på kvalifiseringsplass her. Jeg forventer ikke noe mindre. Jeg følger assistenten her nå. Går ut og imponerer oss. 100. kamp. Han er fantastisk. PP vil prestere i dag. Jeg har stor tiltro til han. Tre etasjer, den her stadion. Tror hun tar i hvert fall 40.000. Kessie drar seg oppover banen med én gang. Det har gått 17 sekunder, for han blir felt, men dommeren melder ikke noe straffe.
Hvis vi ikke får noe mer enn uavgjort her nå, så må vi håpe på at USA slår Tyrkia med større sifre enn de slo oss. Det blir jo litt å vente på. Dombia har nå blitt tatt hardt bakfra av Ali. Ali Bulut. Kom i gang ganske jevnt. Vi har ballen litt mer, men ikke noe. Det er ikke noe å prate om, egentlig. Cornet får ikke ballen inn. Diallo, Dumbia, Cornet skyter. Jeg tenker meg om, så er jo Cornet en spiller som holder seg tilbake hele tiden, mens han andre venstrebekken vår er at han løper Ankonaen. Han løper framover hele veien. Så hvis vi trenger å gå for et mål, så er det jo smart å få bytta ut Cornet, kanskje. Få en mer offensiv back. Schenges under, ja. Og han setter nå. Gamle Roma-spilleren. For jeg trodde han skulle bli altså nye Sala på Roma, men har ikke greid å leve helt opp til det. Nå er han vel helt fryst ut til Leicester. Jeg skal ikke på taktikk. Jeg skulle kreve mer av disse spillerne mine. Akkurat nå så er vi helt ute av hele VM. Altså, lag som New Zealand har større sjanse for å gå videre. Kwame, hva får du til? Trekker seg ned til dørlinja, legger ut til PP. Kwame igjen, henter, men det blir offside. Belgia ser ut til å vinne den gruppa der, og vi sikter oss nå inn på hvis vi greier å vinne her, så blir det nok antageligvis bare en annen plass uansett. Schengens under er igjennom. Og da er det Belgia som eventuelt blir neste motstander for oss. PP nå blir tatt av Mulder. PP er sliten. Kessie er sliten. PP inn. Guehi. Kom igjen, du skal framover og legge inn. Ta med deg Bambin, som er midtstopperen vår. Det er jo helt gale, Mathias. Og heldigvis greier Olare å redde den. Vi står under et stort press her, da. Første omgang ferdig. Ah! Slå med knytten. La oss gi noen noe å juble for her. Guei på 6-4. Cornet 6-5. Dombia 6-6 og er urolig. 6-3 på Traore. Ok, vi må gå litt mer framover her. Jeg tar Traore her opp som en spiss. Og da tenker jeg, ja, hva tenker jeg egentlig? Får hun på halvler der. Han. Vi må ha en støtte. Halvler kan gå inn som en komplett spissstøtte der. Og så tenkte jeg at Dombia skulle komme seg av banen. Han spiller jo faktisk ganske bra, da. Kessie som begynner å bli sliten. Gult kort der òg. Få en Fofana. Og så ville jeg kjøre alle byttene her nå. Cornet ut og Konan inn. Får vi mer offensive backer. Gi oss litt ekstra. Haller er litt
optimistisk der, i hvert fall. Litt mer gira. Nå er vi offensive her. To høye vinger og to spisser. Så da er det viktig for Fofana og Dumbia å greie å fylle det rommet foran der. Olare står godt i mål. Under. Utspark. Kom igjen nå da. Vi må jo... De står jo og har skytekonkurranse på våren vårt, jo. Kremer. PP begynner å bli dødssliten. Haller ned og henter ballen. Drar seg opp på venstre siden, men blir taklet. Da får vi dyttet laget fremover. Jeg tror... under overganger... så må vi egentlig... med ballen her, da. Vi må tempo, og så passingsspillere mer direkte. Vi må komme oss fram. Fofana nå drar seg oppover i midten. Gjennom til Kouame. Åh! Corner. PP skrur innover. Hvem er det? Kosno. Konan tar den, plukker opp. Bekka våre står igjen bak. PP kjemper den inn igjen til laget vårt. Dombi vil ha en med Sala angrep der. Vi må bare få den fremover. Få den opp i banen. Så han kan skyte. Dumbia der vinner ballen. Drar seg oppover i banen. Ligger til Haller som ikke greier å få den ut i krysset. Det er jevnt her da. Vi har hatt ballen mest. Vi er ganske jevne på skudd og alt. Prøver å oppmuntre laget da. PP skrur inn, og keeperen står der. Det er trist. Endelig komme til VM, og så levere dette her. Det er utrolig trist. 3 minutter ekstra nå. Vi må ha et mål for det hele tatt. Ha noe som helst sjanse for å kunne gå videre. PP slår inn. De header unna, og dommeren blåser av. Og vi er ute av VM før det egentlig har begynt. Og kaste den her jævla vannflaska storme ut. Dette er ikke bra. Elfenbenskysten er slått ut av World Cup. African Nation Cup-vinneren. Ai, ai, ai. Kritikk for prestasjonene. Sender assistenten min av gårde der. Hva er egentlig planen nå fortsatt?
Det er ut året nå, så er det egentlig kvalifisering til Afrikamesterskap. Det her endte med at jeg resigner. Si opp i Elfenbenskysten umiddelbart. That's a finished capital. Og så vi kommer til å bare holde den der sånn lite grann. Vi må bare se hvordan det går med Norge. Dette er den letteste måten å gå til World Cup på. Norge nå, de har bare spilt én kamp. Topper. Vi følger dem der, sånn, ja. Det er Geir Bakke som er treneren. Og de skal da møte Colombia 21. Da er vi kommet videre her, og Norge har spilt sin kamp nummer to. Det så ut som å ikke gå så bra. De tapte 3-2 da mot Colombia. Skal vi se første kampen. 4-0. Leo Østegård, Haaland, Ayer og Evjen. Så har de greid å skåre to ganger mot Colombia. Jens Petter Hauge som skårte begge målene der. Men de er da videre og skal møte Italia nå om et par dager. Det blir spennende å se om de kan slå litt unna. Og så har jeg veldig lyst til å kunne ta over Norge hvis han får sparken. Da har jo faktisk Norge greid å slå Italia 1-0. Det var brauten, det veit du. Vi kan ta så kjapt kikke. Spilte mot Chiesa, Orsolini bak Bastoni og Monaco, Calabria. Claesson som står i mål, slår langt ut. Hauge header bakover, og der er Haaland og setter den. Og Norge skal da møte Marokko i neste kamp. De lurer nesten på italienske landslagstreneren fått sparken allerede da. Og det tar så lang tid å trykke på den jobbsikkerhetsknappen. Landslaget pleier vel å ligge på bånn her. Der var det ikke mye. Elfenbenskysten ser ut til å være tatt, faktisk. Managerprofil. Mamadou Sango. Ok, det må være en påhittperson. Men da ser vi hvordan det går videre med Norge, da. De skal da møte 29. i runde tre. Da kom Norge sin slutt. Marokko slår Norge 1 på straffe etter en kamp som endte 1-1. Haaland greide nesten å redde Norge der. Haaland skåret på den første straffa. Men dessverre så Emil Seid bomma, og Leo Østegård til slutt bomma. Så da er det jo bare å håpe at Geir Bakke får fyken der, og vi kommer inn. Vi skal i hvert fall holde øynene åpne for en eventuelt landslagsjobb. Og hele greia er jo da ferdig. Kan vi se finale. Der kan vi
Må se sånn kalendergreie. Finalen er da 12. Ja. Vel, vi ses neste episode. Tusen takk for at du ser. Husk å abonnere, husk å kommentere. Og gi meg gjerne en like hvis du liker det. Vi ses til en ny sesong med Stoke.